Ja, apropos kalkulerende argumentasjon. Statsministeren har jo brukt veldig mye tid i dag her til å angripe de andre partiene som spør i stedet for å svare på spørsmålene. Angripe Arbeiderpartiet for handlingsregel i stedet for å svare. Angripe Senterpartiet for elavgift i stedet for å svare. Men det er jo nok så enkle spørsmål statsministeren blir stilt. Og det er nok så frekt å faktisk si at denne regjeringen har redusert elavgiften, når denne regjeringen samlet sett har økt elavgiften med 36%. Og den lille endringen de gjorde i høst, det var en reduksjon av sin egen økning. Det er en samlet økning mer enn den rødgrønne regjeringen gjorde i en tilsvarende tidsrom. Og før du rekker å angripe Senterpartiet om det, så bare si at Senterpartiet reduserte da enda mer i høst enn det regjeringen gjorde. Men det er jo to enkle spørsmål her. Når folk har det vanskelig med høye strømutgifter, er det aktuelt å sette elavgiften ned i revidert nasjonalbudsjett? Er det aktuelt å innføre noen støtteordning for dem som har det vanskeligst med høye strømutgifter? Statsminister Solberg. President, jeg skjønner jo at det er med den profilen som Senterpartiet har hatt i disse debattene vanskelig å bli møtt med opplysninger om sin egen stemmegivning tidligere, og hva de lagt inn i sine alternative budsjetter. Så jeg skjønner at det er vanskelig å møte. Men så har jeg svar på at det er. Vi kommer til å se på utviklingen i strømprisene. Vi kommer til å se på om det er tiltak vi skal gjennomføre, og det vil vi komme tilbake til. Og det har jeg vært åpen for. Det sa jeg i forrige uke, og det sier jeg i dag. Vi har fortsatt sånn at vi kommer til å se på ulike tiltak og mulighetene for det. Vi kommer til å se på så størrelsesorden på hvor lenge prisen holder seg høy. Det kan være vi over tid nå kommer til å ha høyere priser. Rett og slett fordi at tørkeåret i fjor, kombinert med lavere nedbør i fjellet i vinter, kan komme til å gjøre at dette varer lengre. Men i fjor, i april, trodde vi skulle få betydelige problemer med for mye vann, for mye flom. Det viser seg å bli et helt annet år. Det er vanskelig å spekulere på mange måneder.